Og hvordan var turen over fjellet for deg I dag? Dette været, disse spore, Birken, ja, det herlig. Og over Sjusjøen med så mange som heier. Da jeg skikkelig god følelse. Da våkna jeg litt igjen. Jeg var litt... Jeg tror jeg glemte å ta kaffe I dag tidlig. Jeg drikker jo annars ikke kaffe. Så jeg var litt sånn seig og fikk ikke helt med meg starten. Så jeg ble gått fra opp til Skramstad. Hadde ikke sjans, men så våkna jeg litt og litt. Og gikk meg oppover og kom I en ja, ordreit posisjon. Da. Så det ble topp 10. Kan du fortelle litt om utviklingen over fjellet? Ja, det var det jeg prøvde på, men det var litt sånn tørre snø over fjellet, men veldig god glid I starten og veldig god glid på slutten. Så vi trodde nesten det kunne bli rekord I dag, altså. Det var så bra føre, og det der moro å gå. Hvor fornøyd du med dagen? Kjempefornøyd med arrangementet og været og tilskuerne. Helt kongefornøyd med drikke og servicen underveis. Kongefornøyd med skia. Totalt misfornøyd med kroppen, særlig startfarta. Og det ødela egentlig alle mine sjanser I dag. Men sånn det, idrett idrett. Hvordan var stemningen over? Var det mye publikum langs løypene? Det var helt konge stemning, og det begynte ganske tidlig. Folk tidlig oppe, gjort seg klare, selv langt inn på fjellet. Og så over Sjusjøen så det jo som en Tour de France-etappe. Der står det jo folk og heier hele veien, så det er Norges største og beste skirenn, tror jeg. Det var mye snø og vind I går. Hvordan påvirket det forholdene I dag? Dårlig vær I går, fantastisk vær I dag. Hvordan var egentlig forholdene? Forholdene var veldig bra. Det var litt fukt I den snøen som kom I går, som gjorde at vi får veldig god glid og ganske bra stavfeste. Jeg tror det kan være litt utfordrende for mange av de som kommer bak. De må nok ned på litt grov smørning for å få godt feste. Så for de som står litt lenger bak, de skulle gjerne hatt litt kaldere, tror jeg. Tusen takk, og så lurte vi på om du kunne si et par ord til Anders Aukland som går sitt siste renn I dag. Du kunne ta mikrofonen og se inn I kamera og si noe til han. Anders, det går rykter om at du har gått ditt siste renn. Jeg tror ikke noe på det. Ta deg sammen og kom tilbake igjen, kan ikke gi deg nå, du. Aldri vært sterkere, du. Tusen takk.